Kjetil, jeg sitter og blar i VG-horoskopet her. Horoskopet, ja. Ja, du er vær, er du ikke det? Ja, et eller annet er jeg vel. Skal vi se hva det står for noe om deg her da. Ja, nå er jeg interessert. Ja, det er viktig det her. Team i ditt nebb. Andre kan også ha rett. Far ikke opp i villfarelse, men bi-bi. Ja, det står det, ja. Så hva det står om deg her da? Ja, her er det avisa. Ja. Løve er jeg forresten. Du er løve, ja, skal vi se hva det står av interessante ting, skal vi se. Du sitter på din trone, din manke skygger for hele verden, og de andre må danse etter din pipe, står det der. Så, det er litt viktig som du harselerer med dette her, men det, ja, rart. Det er viktig. Det er faktisk veldig viktig, altså, spesielt når du skal søke jobb. Vi kan hjelpe med deg. Ja, god dag. Jeg har noen spørsmål angående stillingen som logistikkmedarbeider. Ja, bare først noen generelle spørsmål angående arbeidsmiljøet. Riktig. Hvordan er lyset der jeg skal jobbe? Lyset er bra. Nei, jeg bare tenker på sånn rent konkret her. Altså, kommer lyset da fra sør-vest? I så fall, hva er vinkelen på det lyset? Er den mer enn 60 grader? Vet du noe om det? Om vinkelen på lyset er mer enn 60 grader? Ja. Nei, altså jeg jobbet et sted før hvor lyset kom fra nordvest, og der var vinkelen over 90 grader, og der ble det feil energinivå for meg. Akkurat. Bare det jeg tenkte på. Ja, vet du hva, det er sånne ting jeg absolutt ikke kan svare deg på. Tenkte på dette her med aura også, jeg. Min aura, den er mest rød, ikke sant? Men over venstre skulder så er den litt grann gul, og derfor så lurte jeg på, hvordan er energien til de andre jeg skal jobbe med? Vet du noe om det? Overhovedet ingenting. Jeg kan ingenting om aura. Nei, altså har de fleste utadgående eller innadgående energi. Det må i hvert fall være en balanse der blant de ansatte. Ja, altså den eneste balansen blant de ansatte er at det er veldig trivelig kollegieskap. Altså de har det veldig hyggelig. Om det er avhengig av auraen eller om det er avhengig av personlighet, jeg vet ikke. Jeg har faktisk aldri tenkt på de banene. Ja, for dette her henger jo ofte sammen med stjernetegn og sånn også. Vet du hva slags stjernetegn de andre ansatte hos dere har? Nei, vet du hva? Det er jeg faktisk ikke noe særlig innsatt i. Dette er litt viktig for meg allerede nå, skjønner du. Altså, jeg er jo løve som stjernetegn. Og jeg går da mest sammen med vannmenn selvfølgelig, ikke sant? Løve, vannmenn. Løve, vannmenn, det går bra. Ja, det går greit. Men jeg kan ikke jobbe sammen med for mange skorpioner. Nei, det skjønner jeg. En skorpion, det er greit, men den kan, hvis det er flere, så må de bli neutralisert av en tyr. Akkurat. Som selvfølgelig har assedanten i steinboken. Ja, det er egentlig veldig spennende ting å prate om, men... Ja, jeg ser det også. Jeg sitter jo samtidig og legger noen tarotkort her, så jeg ser også i tarotkortene mine at det er riktig at jeg skal begynne hos dere. Er det riktig at du skal begynne hos oss? Tarotkortene mine forteller det. Dine tarotkort forteller om det. Ja, så når kan jeg eventuelt da begynne? Når du eventuelt kan begynne? Ja. Ja, så man må i utgangspunktet si at tarotkort eller ikke, så er det en viss prosess som må gå igjennom, og det er intervjuer og sånne ting, og så må det stilles på lik linje med alle andre søkere. Nei, men du tviler jo ikke på mine tarotkort. Jo, det gjør jeg. Jeg må ærlig innrømme at jeg som person tviler på dine tarotkort. Her får jeg jo rett opp at jeg skal begynne... Men nå er jeg skorpion, ikke sant? Du er det, ja. Ja, ikke sant? Så du sliter litt okay. Der. Ja. Daven, du, et lite øyeblikk her. Jeg fikk opp et annet tarotkort her. Ja. Det forteller meg at jeg definitivt ikke skal begynne hos dere. Ja, det sier det, ja. Riktig. Ja, nei, men du, da må jeg nesten bare finne en annen jobb, for at dette her skjærer seg helt med kortet. Ja, jeg lurer på det. Ja. Fint. Okay. Nei, men, lykke til, både med kort og liv, da. Takk skal du ha. Vær forsiktig. Ja, det skal jeg være. Ha det. Hei. I helvete.